pinord. Det er pinord. God morgen. Og nå er vi kommet til en ny dag. Og nå har vi samling. Nå skal vi synge noen sanger. Ja, det skal vi. Vi skal synge litt nå. Mm. Og da har jeg sangkortene. Og i dag så skal låt Emma få være først. Vær så god, Emma. Hold og sette fast. Ja. Se hva Emma valgte. Og Emma har valgt Baba Lillella. Ja. Nå fikk vi dessverre ikke tid til å høre hele Baba Lille Lam. Men hvis man undrer seg over hvorfor en fra spesialisthelsetjenesten bruker sin tirsdag på å synge Baba Lille Lam, det viser seg at det er en veldig god forklaring på. Vi skal fortelle litt mer om det. Dere så kanskje det her oppslaget i Pingvinavisen i slutten av september i fjor, som fortalte om en ganske fornøyd gjeng med ansatte på barnehabiliteringer, foreldre og barn, som var i gang med første gruppesamling i program for intensiv habilitering i Helse Nord. Og nettopp det her med intensiv habilitering, når det er snakk om det, så har helseregionene de har et såkalt sørge-for-ansvar. Og frem til nå så har det vært sørget for via forskjellige utenlandske behandlingsprogram, sånn som DOMAN og Family Hope-program, som helsedirektoratet nå etter en studie ikke anbefaler oss å henvise nye pasienter til, fordi at det er for dårlig dokumentasjon av effekt av de tilbudene. PETA er jo et tilbud som er til barn og unge voksne per i dag. Oppsummerte studier nå, de konkluderer med at de stiller store spørsmålstegn om dette er noe vi bør fortsette med. Og så har vi private aktører i Helse Nord, Valnesfjord og Nord- og Kurbadere og tilbud. Og så har det jo vært snakk om i Helse Nord også at man ville få utrede en ny måte å gjøre dette på. Og dette har også vært en satsning via helsedirektoratet i hele Norges land i en stor prosjektperiode 2005-2009. Og det er noen regionale tilbud, det er to, og de er i Helse Sør-Øst, som er regionalt og tverrfaglig, og så er det noen foretakstilbud som hovedsakelig gir tilbud om motoriske intensive tiltak. Da. Så det regionale fagnettverket her i Helse Nord, det finnes et for intensiv habilitering, de har søkt og fikk penger til et forprosjekt som resulterte i et forslag til en ny modell. Og så søkte vi om mer penger fra helsedirektoratet og fikk penger til å prøve det ut, og det er det vi gjør nå. Så barnehabiliteringen her i UNN, Helse Nord, gjør det. Og vi er på innspurten og er midt i gruppesamling 3. Så derfor satt vi der og sang den morgenen, den tirsdagen. Og definisjonen av intensiv habilitering som er grunnlaget for dette programmet som vi prøver ut, det er at det skal være et daglig trenings- og aktivitetstilbud, tilpasset selvfølgelig forutsetningene og alderen og nivå til barna. Og det skal inneholde ikke bare motorisk trening, men også mental og sosial trening, språkkommunikasjon er involvert, generelt det å utøve mestringsevnen sin. Da. Tidsavgrenser, og det skal henge sammen med at hverdagen og hverdagsmiljøet skal fungere bedre. Og Jasmina fortalte om det studiet rundt barn med CP, og de fleste barna i gruppa vår nå har det. Ja, her ser vi en tunneløvelse, og det er foreldrene som er tunnelen. Og Sylvie her, vores fysioterapeut, som guider lidt, men dere kan få se her. Okay, Emma, først.
CP-typen til disse er jo, konsekvensen er jo at de strever mest med den ene siden og, har, og arm. Da. Så de har fokus på styrke av skulder og arm og hand og sånn. Og vi ser jo også det gjort igjen. Altså, intervensjonene i programmet er jo lekebasert. Det er jo små unger vi snakker om. Så selvfølgelig må det være det. Skal de hele tatt gidde å være med? Og det er jo det som i seg selv vil motivere til å fortsette å repetere og få stor variasjon. Og gruppesamlingene er jo en kunstig arena. De kommer inn til oss, så det er ikke der hovedsaken foregår. Det er der vi får prøvd ut aktiviteter og finne ut hva som kan passe ungene. Foreldrene får opplæring og veiledning og reist hjem og vet at de behersker, vet hva de skal gjøre og forstår hvorfor og hva det er lurt for. Så det, hovedsaken er jo at det skal gjøres i det vanlige hverdagsmiljøet der de bor, hjemme og i barnehagen. Og de her hovedområdene for intervensjonene, det er det her tre. Det er jo intensivt, du må fokusere på noe, og det betyr at noe må settes i, må trekkes fram framfor noe annet. Og dette med det motoriske, med kommunikasjon, og med det vi her har kalt for egenledelse eller eksekutive funksjoner, da, det er fokusområdene i dette programmet. Også for at det er små unger det snakker om, og disse tingene henger jo veldig nøye sammen tidlig i utviklingen. Og helt sentrale områder. De motoriske vanskene til funksjonsnedsettelsen, det har jo Jasmina beskrevet ganske godt i forhold til muskelstyrke og økt tonus og alt det. I tillegg så vet vi også at funksjonsnedsettelsen til disse ungene også kan føre til vansker med språk og med tale på grunn av forskjellige ting. Og man vet også at barn med CP har økt risiko for å ha vansker med dette som kalles for eksekutive funksjoner, altså hvordan altså de her overordnede funksjonene igjen som setter i gang og styrer og regulerer atferden vår, kognitivt og sosialt. Og når man skal holde på med alle de her tingene, så krever det en ganske tverrfaglig og en multimodal innfallsvinkel. Og det har vi prøvd å tatt på alvor. Det er fem sirkler her rundt barnet som er i sentrum, som til sammen bidrar til utvikling. Og alle de områdene har sine egne mål og tiltak. Så gjennom det her så prøver vi å ta på alvor dette med å tenke systemisk og bruke ICF sin en sånn flerdimensjonal forståelse av funksjon til unger. Så for eksempel trening med barnet. Det så vi litt eksempler fra det motoriske på den videoen. Der det snakker om å utvikle nye ferdigheter eller forbedre eksisterende ferdigheter. Og så har vi også fokus på kunnskapsformidling. Foreldrene får det både med undervisning på underveis i gruppeoppholdet. De får det også imellom gruppeoppholdene via videokonferanser. Og de får opplæring og veiledning helt i praksis. Og så vet vi også, det står bistand til foreldrene sin mestring, vi vet at barn har det best i støttende og lite stresset familier. Så derfor har dette også et fokus å støtte mestringen til foreldrene. Hvordan gjør vi det? Ja, men det er gjennom individuelle samtaler med meg som psykolog, og gjennom gruppesamtaler, hvor vi også bruker kartleggingsredskaper, PSI, Parental Stress Index,
Jeg prøver å gå inn spesifikt på hva det er de enkelte familier som er belastende, og hvordan man kan jobbe med det. Det vi vet er at foreldre til barn med funksjonsnedsettelse har en generelt høyere stressnivå, og det har også vist seg å være tilfellet hos oss. Mm. Og det her erfaringsutveksling, for meg, min kliniske erfaring med denne her samling har vært at det er en av de ting som har hatt største effekt, fordi vi bor i et geografisk veldig omfattende område, og de her mennesker føler seg veldig alene. Og en av de absolutt gjennomgående tilbakemeldinger har vært følelsen av å dele sine erfaringer, fordi mange står alene med kommunen og et nettverk i det hele tatt. Så det er noe, det er helt klart en fokusområde. Så vi på gruppesamlingen så legger vi til rette og gir dem en arena å møtes på. Konkret så i tillegg så har vi også de får tilbud om sånn kveldstema kveld der de selv melder inn ting de vil ta opp. Og så de som møter fra oss, det kommer jo an på hva de vil snakke om da. Det gjør vi i tillegg. Og så bor de jo i lag. Vi holder til bort på Haugen stykke nede i byen, så de bor jo i lag opp til 2 uker da. Mm. Jeg hørte i går at de skal på campingferie i lag til sommer. Så det virker. Lokal oppfølging i arbeidsgruppen rundt hver av disse 5 ungene som er i denne gruppa, de har vi fått organisert lokale arbeidsgrupper, altså med de personene lokalt som jobber tettest rundt barnet i hverdagen. De har også et tilbud. De får bli invitert inn og delta en dag på hver gruppesamling, der de får formiddagen observere og veiledning og sånt, i salen, i lag med foreldrene, ungene og oss. Og så resten av dagen har de undervisning og gruppearbeid. Så de er med på å utforme målene og tiltakene. Og de får også oppfølging i mellomperioden via videokonferanse. Både undervisning og veiledning. Ja, alt det der prøver vi å få til å henge ihop en. For det er jo sånn det er, at alt henger sammen. Og det må vi ta på alvor. Og ikke tenke ungene isolert, men tenke dem i sammenheng med familiesystemet sitt og de andre rundt dem. Vi sa det med de lokale arbeidsgruppen. Vi har jo stort sett fra unnsett område. Vi hadde en fra Nordland som måtte trekke seg siste liten, men vi har fått med en fra Finnmark, så vi får litt erfaring med å samarbeide med et annet helseforetak og en annen habiliteringstjeneste. Så vi skal høre litt hva fysioterapeuten i Lebesby sier om dette. Ok. Ja, vi har da deltatt på et prosjekt i forhold til barnehabilitering, med barnehabiliteringer i Tromsø. Vi er fra Lebesby kommune, og vi har hatt en bruker involvert i det her da. Og så fikk vi en beskjed om at vi skulle prøve å ta en liten sammenfatning om hvordan vi har opplevd det samarbeidet vi har hatt, og hva det har gitt oss tilbake igjen da, som jobber i kommunen her. Nå skulle det egentlig også være en representant med fra PPD-tjenesten, men hun ble dessverre syk, så jeg kom til å ta litt av det hun hadde tenkt også med det her. Bare for å starte så har jo det, den deltakelsen vi har hatt i det prosjektet her, jeg har jo følt til et godt tverrfaglig samarbeid innenfor kommunen. Da har vi hatt samarbeid med barnehage, med PPD og jeg som fysioterapeut. Vi har vært i ansvarsgruppa. Og så har det jo vært et samarbeid da, med barnehabiliteringen i Tromsø. Det samarbeidet her har jo ført til at vi har fått veldig jevnlige oppfølgingsmøter sammen med foreldre og assistenter til brukeren. Og har gjort at vi har hatt på en god måte kunne utvikle nye mål for brukeren og kunne fått drøfte de dagsaktuelle problemstillingene vi har hatt da, gjennom den
ja, den perioden her da. Og da har vi hatt veldig fint å ha noen fra spesialisthelsetjenesten som har kunnet svart på de spørsmålene vi har hatt, både i forhold til den utviklingen for kommunikasjon og motorikk da, som jeg har hatt mest med å gjøre. Ja. Og det å, særlig det å kunne klare å utvikle gode mål for brukeren har vært viktig i den prosessen her, og at foreldre og assistenter også har vært med på det her da. Ja. Så det som gjerne var problemstillingen før da, før vi fikk bli med på det prosjektet her, så har vi drevet å famle litt og prøve å finne ut hvordan vi skal på en måte få en god utvikling til det barnet her da, som har en sjelden diagnose, og det er veldig lite informasjon om det på internett, og ja, en må gjerne ha noen spesialister som kan veilede da. Så det har vært lite utvikling, hvertfall rent motorisk, før vi kom i gang med det prosjektet her. Etter første samling så så vi en kjempestor utvikling allerede hos vår bruker, og det har egentlig fortsatt nå gjennom de siste månedene. Og det her har jo vært en kombinasjon av at vi har kommet fram til gode mål for brukeren som er mulig å oppnå, som vi har fått hjelp til gjennom barnehabiliteringen. Og det har også vært viktig, selv for min del, å ha fått litt veiledning for hjelpemiddel og slike ting som er tilpasset en bruker som har det behovet. Da. Og det er jo noe som vi ikke er så mye inne i til vanlig. Og finne fram til det rette i den, ja, i det store utvalget som finnes da. Og for meg som fysioterapeut så har det vært veldig fint at både foreldre og assistenter har vært så deltagende i prosessen. Og dermed har vi fått et godt grunnlag til at de kan utføre mye av treninger til brukeren på egen hånd. Sånn som vi som jobber i kommunen, vi har jo ikke så mye ressurser til overs til å følge opp veldig mye, og dermed så har det vært veldig nyttig at de har kunnet gjort mye, altså at jeg kunne vært hatt en mer en veilederrolle da, i det prosjektet her. Så, ja. Så sånn ser den ut da, hvis vi skal lage, putte den inn i boksa. Foregår over vel et år. Vi har komprimert det litt, rett og slett for å nå rapporteringsfristen til helsedirektoratet, så vi har holdt på fra august og blir ferdig nå, skal rapportere 1. april. Det består rett og slett av en kombinasjon av gruppesamlinger, som de to første er over to uker, og den siste en uke, og to mellomperioder. Slik at det intensive i dette programmet, det er hele perioden sett under ett. Sånn som fysioterapeuten også fortalte litt om. Altså, gruppesamlingene her inne er, det blir en kunstig arena. Det er hovedsakelig utprøving å beherske og reise hjem og gjøre det. Hjemme og i barnehagen. Daglig. Så de har målskala og tiltak til ark og vet hva de skal gjøre. Som man fortalte en del om. Og nettopp det å se det intensive over hele perioden i denne kombinasjonen, det gjør at ungene får en mulighet til variasjon og repetisjon, slik at de får bruke av ferdighetene sine i så mange, og i mange situasjoner som mulig for å oppnå en bedre funksjon. Mm.
Det som I Helse Sør-Øst hovedsakelig inn mot målgruppa barn med cerebral parese. Direktoratet ser nå at vi må tenke utover det. Det har vært en ganske stor satsing på den gruppa de siste årene, og det har vært viktig og helt nødvendig. Vår modell såkalt ikke diagnosespesifikt. Selv om de fleste I vår gruppa nå har cerebral parese, så måtte vi få til I gruppa litt fort for å få startet og brukt de midlene. Men vi har tenkt at dette kan godt, det kan gjøres med andre funksjonsnedsettelser. Så det på en måte tre deler der, med denne kombinasjonen med samling og individuelle tiltak lokalt. Og denne mål og tiltak og evaluering, denne prosessen jo trinnvis, den foregår jo kontinuerlig hele tiden. Slik at det med kartlegging så bruker vi både standardiserte og individualiserte redskaper som både dekker dette med hverdagsfunksjoner som PDE, gromotorisk funksjon og finmotorisk funksjon, språkfunksjon, egenledelsesfunksjoner, blir kartlagt PSI I forhold til stress I familien. Vi ser også på dette med psykisk helse. COPM nevnte jo du også som går på dette at foreldrene selv med å definere hvilke områder I hverdagen det de vil ha hjelp til å få til å fungere bedre. Og GAS en individualisert målskala der barna blir sammenlignet med seg selv, ikke bare om de har oppnådd målene sine, men I hvor stor grad de har oppnådd det. Så bruk en god del av det. Og mål og tiltak blir jo selvfølgelig velt på grunnlag av det kartleggingen viser. Fysioterapeuten nevnte ikke habiliteringen I Finnmark, men de samarbeider med dem. Men dette barnet var ganske på scratch I systemet også. Men vi får erfaring med å samarbeide med en annen foretakshabilitering. Når det gjelder forskning og evaluering, så har vi et mastergradsstudie knyttet til prosjektet vårt. Det en fysioterapeut som ser på fysioterapeutens rolle I målsettingsprosessen. Han har vært observert og filmet. Har han intervjuet også, det husker jeg ikke, men I hvert fall litt av tingene. Og så har vi etablert kontakt med RKBU her I forhold til familiesiden av saken og mestring. Og det også for så vidt dette med samarbeid med kommunene. Har vi etablert kontakt med dem rundt. Det jo ikke all verdens man vet når det gjelder, hvis vi først skal begynne å snakke om evidens om intensiv habilitering og barn, men det man I alle fall vet at dette med å jobbe sammen mot felles mål, det virker. Og det nevnte han fysioterapeuten også. Han snakket I grunn ganske mye om dette med det med mål, og det gjorde at alle visste hva de skulle gjøre, og alle gikk litt samme veien. Og han trenger ikke å gjøre alt. Han vet at de andre gjør sin del fordi ja, det samme målene og hjelp. Selvfølgelig prøver vi å ta på alvor ansvar vi har med å gjøre oss selv kommunikativt tilgjengelig generelt I barnehabilitering, men også her, ny forsamlinga, altså ungene selv, de jo små, 2 til 5 år, altså 2,5 vel kanskje den yngste nå, så hvordan at de selv skal forholde seg til dette som foregår. Så nå sendte vi et brev før de kom nå, prøvde å tilpasse informasjon og det også støtte til foreldrene at de kan snakke om det som skal skje så de snakker om det Ser du hva dette? Det huset I Tromsø der vi bor og trener Ja, det Vi reiser dit Vi her nå Vi der, I Tromsø Ja Jeg skal være her en hel uke. Vet du hvor lenge vi skal sove her? I 5 netter. 5 netter? Jeg sover der. Ja. Hodet på puta. I senga på rommet ditt oppe her. Men nede. Nei, det rommet. Men hun sover I nedkeia. Ja, du skal sove I nedkeia. Se her. Hva skal vi gjøre på dagen? Hva vi gjør når det dag her? Kaste ball. Kaste ball, og... Jeg vet ikke. Ja, det når de skal synge og leke.
Så kan du på hinderløpa, kan vi leke med en dukke, så kan vi leke med de store ballene som vi bruker å ligge oppå. Husker du det? Apropå. Ja. Ser du alle vi møter her? Hvem dette? Hvem alle disse nå da? Hva som jobber her? En kvite. Ja, hva kan det? Og Sølvi. Sølvi. Ja, og det han. Jeff. Ja, altså, hvem det er? Er det legen? Er det Jasmina? Ja. Og hvem det er? Og Hanne. Ja, Hanne. Og de som deltar i det, vi snakker om det tverrfaget, det er jo, vi har jo ergoterapeuten vår som er, vi har fysioterapeut, lege, sjefpsykolog og jeg er spesialpedagog. Så det var nå de personifiserte tverrfagligheter. Ja, så dette prøver vi ut nå. Helt på tampen av prosjektperioden, den første runde, og erfaringen vår er så langt at det her, det er... Det er noe vi har god tro på. Så vi er med. Ja, og jeg har foretatt flere gruppe-evalueringer med foreldre. Og dem ønsker jeg virkelig, at det her skal bli et prosjekt. Jeg har fått gode tilbakemeldinger. For barnene også, de første gange var de... Veldig forsiktig. Nu synes jeg, det er utrolig spændende at komme til Tromsø. Ja, vi har fået positive tilbakemeldinger fra netværket. Vi samarbejder også med Finnmark Sykehuset. Og der har vi en sidste piktogram. Og ofte er det sådan med alternativ kommunikation, at man tænker, at billeder, de kan... fortæl noget om sig selv. Så vi undrer os, om Helse Nord også bliver med på det her projekt. Og som sagt, vi pratede en del med forældre og hører tilbakemeldinger. Og jeg snakket med en af forældrene og spurgte, om han ville fortælle lidt om hans oplevelser med intensiv habilitering. Jamen, godmorgen Lars. Godmorgen. Ja. Nu har vi endelig fundet en glad forældre, ja. Så vi vil have det på film. Ja. Nej, altså, som du ved, så er det her et nyt projekt for os, og det er vigtigt for os at høre, hvordan dere forældre har oplevet forløbet her hos os. Hvis du kan se et par enkelte år om det. Vi har fått en ny datter. Hun går fra å ikke bruke handa si til å overse handa si, spesielt handa si, til å bruke den aktivt, daglig, i gjøremål som hun har, både i lek og med bordsituasjoner, spisesituasjoner. Før så brukte hun ikke det hele tatt, og det gikk etter den første samlingen. Etter andre uka, den første samlingen, så visste vi noen store forbedringer. Og har bare visst fremgang og fremgang i barnehage og ja, hjemme i. Ja. Og hvordan har du opplevet sånn samarbeid med nettverket? Og... Ja, både med barnehage, fysioterapeut og oss som har, ja, og her oppe i Tromsø med spesialhelsetjenesten, så har det jo vært, vi har jobbet med det samme, så det har vært mye mer effektivt. Yeah. I stedet for at alle holdt på med dem mener det var rett, både fysioterapeut og barnehage og vi hjemme. Og, yeah. Og som vi har fått beskjed om på de halvårssamlingene som vi har vært oppe på habiliteringen, så har vi alle blitt, alle vet at alle jobber med det samme. Og det er veldig effektivt. Yeah. Det viser. Yeah. Yeah. Men tusen takk for det. Du vil være med. Ja, takk. Takk. Ja, skal vi det?
Ja, og jeg tror henne vi ganske enige med ham Lars, at det med effektivitet har vært noe som jeg synes har vært et inntrykk jeg i alle fall har, og noe som jeg ser i nettverket også. Fordi ikke bare det at vi har felles mål i nettverket, men jeg synes også for oss fagpersoner at jobbe så intensivt sammen mot felles mål har vært veldig virkningsfullt. Fordi der, overordnet set kan man si at det ikke er noe nytt i de enkelte tiltak rundt til behandling av de her barn. Det som er nytt, det er en systemtenkning, en organisering, en tværfaglighet og en intensitet, som forløbet i alle fall har vist veldig positive resultater. Mm. Og vi håper endelig vi får lov å fortsette. Takk for oss.